Så sitter jag egentligen klar här till att starta podcasten, men någon sitter och leker här. Det! Ge dig nå då! Nu må du sluta och leka där borta. Always. Jävligt bra. Det är ju vår och härlig tid. Härlig. Så då klarte jag att dy mig och sätta smycke mitt i bakgrunden av podcasten. Ja, det ser bra ut där bak. Det gör det. Ja, men det är bra för det där har du liksom mig då. Jag har liksom foto och Harley. Och det är dina grejer. Som sagt, the boys will be boys always. Ja. Så, ja. Ja. Då har vi en ny runda. Nummer 9. Episod nummer 9. Ja. Idag ska vi ta en tur lite upp i, vet du vad, jag vet faktiskt inte helt var det Malvik, det ligger vid Trondheim. Ja, det var det jag mente var uppe där. Øystein Lillesand, som har både ett litet team och driver ett gym på en låve. Ja. Lillesand träningsstudio som han har drivit. Ja, det får vi höra hur länge han har drivit detta. Ja, det, vi får ta och ringa upp Øystein efterpå. Så det blir spännande. Ja, ellers uka som har varit. Ja, det har varit stort sett lite jobb och lite kos och lite ja, sånt som det plejer att vara egentligen. Så inte några stora ändringar. Jag är heldig att få jobba lite. I tillägg till att vi har ju jävligt gøy med den här podcasten en gång i veckan. Mm-hmm. Det är ukas höjdpunkt. Det är det blitt. Och så får man ju hoppas efter vart att vi kanske kan få ut av det på det ekonomiska planet efter vart då, men förlöpigt så är detta kun för gøy. Ja. Ja. Jag är väldigt glad jag har den för nå som sagt jag går in på femte uka som permitterat och jag börjar att känna att dagarna blir långa nu. Ikke noe gym å gå til, og så det liksom, jeg står opp tidlig, går lang tur med bikkja i skogen. Ja, for du er vant til å stå opp tidlig. Jeg er vant til å stå opp tidlig, og står vanligvis, kan jeg fortelle, jeg står vanligvis opp 3:30, begynner på jobb 4:00. Ja. Og jobber, men da jobber jeg ferdig 12:00 da. Ja. Og det er helt selvvalgt. Det er selvvalgt. Jeg kunne begynt 7:00 eller 9:00 hvis jeg hadde ville til meg, jeg synes det er deilig. Men det passer best i din rutine og din jobb, så da, yes. Og så lenge du fungerer. Ja ja, på natten faktiskt. Jag är så avmänsklig det bara går an att bli. Ja, jag liker och jag som nå tränger inte att stå upp men jag står upp 6:00 allikevel. Ja. Ja, det är rutinen och som du säger är du lite avmänsklig så då. Men sen på kvällen så är jag helt obruklig sån folk liksom då frågar mig ja, kan jag ringa dig nu liksom då är klockan sån 8:30. Ja, jag ska snart gå och lägga mig. Ja. Ja, det är ju flera gånger jag har sitter och så redigerat podcast och sånt nytt utöver kvällen. Ja, ja. Og når klokka blir 8:30, så nei, nå får vi ta resten i morgen, for nå er det natta. Natta? Heldigvis så fruen min, hun står jo også opp tidlig og begynner på jobb tidlig, så hun, ja. Vi legger oss sammen da. Ja, men ikke sant, det handler jo veldig mye om en match da, ja. Ikke sant? Og det er klart, hadde hun vært B-menneske deluxe, ja. Så hadde sikkert ikke matchen vært jævlig bra. Det er så godt å lagt seg når jeg hadde stått opp omtrent. Nei, det går jo ikke. Nei. Så han må jo finne sin match her i livet. Ja, ja vi er ikke nattmennesker lenger. Så liksom, noen få ganger i helgen, hvis vi er oppe til 12:00, da er det bare, i dag har vi vært oppe lenge, liksom. Ja, ikke sant. Ja, det er bra. Det er godt vi er litt forskjellige. Jeg er ikke noe utpreget av B-mennesker selv. Altså, jeg er nærmere A, men det er mye mer rutine. Det går så på rutiner. Mm. Jeg er vant til å våkne. Jeg begynner jo tidlig på jobben selv, eller tidlig begynner jeg ikke i forhold til deg. Men jeg har jo en rutine sånn til normalt at jeg drar og trener før jobben. Så jeg drar jo normalt på gymmet 6:30. Åja, såpass, ja. Er det tidlig nok det? Ja, det er tidlig nok det, altså. Det er det. Så, men det er klart, det gjør jeg jo ikke nå lenger, da. Så. Men merker du noen forskjell der å trene så tidlig, det første du gjør på morgenen, liksom, mot å trene senere? Ja, for min del så har det vært en veldig bra funk, egentlig. Mm. Det henger jo litt sammen med at jeg jobber som jeg gjør også. Jeg har jo heller ikke noen 9-4 office job liksom, så ofte så går det utover ettermiddager og kvelder og sånn også. Så det som var at jeg ble så ofte heftet av at nei, da får vi droppe treninga i dag også, for nå må jeg jobbe.
Og det var derfor jeg begynte å forsøke å trene på morgenen. Mm. Og merket at, oi, det funker faktisk på morgenen. Mm. Og jeg får mer energi, og jeg mer våken utover dagen egentlig. Nettopp. Og så treninga unnagjort. Ja. Så det eneste jeg kanskje savner innmellom er litt av den sosiale greia på gymmet. For det klart, på gymmet klokka 6:30 om morgenen, så er det bare gamliser. Og, ja, nå er jeg gamli selv også. Så du passer bra inn i gjengen. Passer bra inn der. Ja, de er nok en 10-20 år eldre enn meg også, men det er liksom ikke den sosiale biten. Men det klart, jeg går jo på gymmet for å trene, og jeg har liksom jobbet og trent i såpass mange år at jeg er nok litt for rutinert. Og bruke liksom de samme greiene. Men det funker. Holder liksom, målet mitt har egentlig bare vært å holde formen grei. Mm. Så nå driver jeg og dater deg som er PT da, så får vi se om... Blir noen endring på rutinene kanskje? Det kan bli noen endringer på rutinene fremover. Ja. Så ikke minst at hun kan sette han eller Klas på litt grann på prøve og utfordre litt. Men det er sånt som jeg synes er gøy da. Ikke sant. Så kanskje det blir litt mer utvikling. Ja, hvem vet. Hvem vet. Så, ellers så går det jo jobb. Som sagt, jeg er heldig at jeg har jobbet en del i denne perioden. Og selv om det er noe som selvfølgelig har... Men det er mindre enn vanlig. Det er mindre enn vanlig, det er ikke noe tvil om. Så det er jo, men allikevel, jeg har hatt en del oppdrag. Og nå fikk jeg også et kjempebra oppdrag fra kommunen her. Så det var også veldig hyggelig. Jeg skal begynne på noe... Ja, etter påske, sa de, så det er jo nå. Mm. Så, og det redder også litt av min greie. Og det har noe med den der greia, at bruk de lokale, og bruk liksom at kommunen da går inn og liksom setter ut et anbud til lokale aktører i stedet for å handle rundt. Så det merker jeg liksom er en slags konsekvens, eller hva man skal kalle det, av denne situasjonen vi er i. Mm. At de er mer på å bruke de lokale. Så det er kjempebra. Ja, det er litt av den her nasjonale dugnaden som faktisk går igjen overalt. Jeg synes det er imponerende. Det er det. Så får vi jo se da hvor lenge dette her varer. Nå har det jo liksom kommet litt åpninger for å starte med skoler den 20. Er det vel nå til uka? Ja, og så er det jo liksom sånne små, mer 1-1 bedrifter og sånn, og frisører og alt dette her sånn, som får lov å åpne så smått. Mhm. Så jeg hørte han godeste Hegnar, han hadde et innlegg hvor han kan jo litt økonomi og så videre, og det er jo liksom den biten som jeg også har vært litt bekymret for oppi dette her. Og det er jo litt, man skal ikke kritisere noen, men det er klart sånn som når han sier at av Norges befolkning så er det under 1% av folka i Norge som er berørt, altså av sykdommen og så videre. Men 100% er liksom tatt ut i... Ja. Men altså, det her kan vi jo diskutere til vi krampet har oss, om det er riktig eller ikke riktig, men nå har noe i hvert fall, det har noe i hvert fall hatt en funksjon, og det ser ut at vi har kontroll på denne pandemien og sykdommen, at vi nå kan gå tilbake til normalen. Man ser jo selvfølgelig altså, til Sverige for eksempel. Igjen, ja. Som det virker. Jeg skjønner ikke helt hva de tenker med det. Nei. Eller bare som en ting, de har liksom ikke lov, eller lov, de... Jag tror det är förbjudet att resa ut. Mm. Men vem som helst kan resa in i Sverige. Det är liksom det är ingen kontroll. Nej, det är så jag känner inte helt tankegången där. Nej, det är lite rart. Så ja. Men vi får nog se hur vi ändrar upp den här. Jag hoppas vi kommer igång efter vart ja. Det så nej, förra gången så hade vi ju en episode som har skapt mye, hva skal jeg si, engasjement. Ja, det er jo et hett tema, minst sagt. Det er et hett tema, og det har vært mye, mye bra tilbakemeldinger, og mye spente tilbakemeldinger. Vi la ut første episoden på søndagen, med Kristine Wisløf fra dette legeprosjektet. Steroideprosjektet. Så hun føler at hun ga et veldig godt inntrykk. Mm. Og, veldig nyansert. Veldig nyansert, og veldig sånn, i hvert fall jeg var jo veldig sånn der, litt på liksom. Ja, du var veldig klar. Ja, jeg var litt klar for å liksom, hallo liksom. Sikkert debatt. Ja, for det er så lei av det der tullet, altså at de ikke kan ta det der alvorlig liksom. Og bare hetse, men dette her, det var veldig nyansert, og det virket som et veldig bra prosjekt, som tok for seg liksom mange
både sporter, idretter, menneskeslag og det ene og det andre, og ikke bare liksom gå på. Og samme med Joakim. Veldig ærlig, veldig rett på, og ja. Det jeg tror er så bra med steroideprosjektet, det er at de vil faktisk hjelpe, istället för att bara säga att det där ska du inte göra, ikke sant? Ja. Att de faktiskt vill kan tillby noe. Ja. Och samtidigt som jag nämnde med Joakim då, som är en sån frontfigur i disse dager på att han har haft stora problem med då. Och jag var liksom lite sån kritisk i starten. Jag står jag så förresten han skulle vara med på Nyhetsmorgen på TV2 idag. Ja, idag ja, det så ja. Ja. Så det är i vinden för sig så. Inte sant? Men liksom jag var lite sån ja men här är bara såna folk med issues och mobboffer och druggies och det ena med andra så får de stora problemen. Och det la ikke han skjul på överhuvudet. Ja, han har varit ett mobboffer, han har haft issues och problemer och han pensa över på amfetamin och kokain och alkohol och hela packa liksom. Så han lägger ikke skjul på at det faktisk også er en stor del av problemene han opplever, at ikke det bare er dope, liksom. Så jeg håper at folk liker denne episoden, og det tror jeg de gjør. Og at det kanskje kommer litt mer fremover, og vi kan snakke litt åpent om dette her. Det hadde vært veldig hyggelig. Absolutt. Nå kommer episode 2 ut i dag, onsdag. Ja, ikke sant? Så mange som har spurt når den kommer ut, så... Ja. Det er gøy for oss. Ja, det er gøy at det er litt engasjement, for selv om vi synes dette her er kjempemorsomt, så er det jo greit at det er noen som gidder å høre på oss. Ja. Eller både se og høre. Nå er det jo sånn at vi filmer dette her, og det har jo litt med at jeg er filmbildefreak, og synes det er gøy. Så jeg kan ikke talle like godt som deg, hvor mange som bare hører på podcast, og mange som ser på podcast. Det er noen flere som ser, det er det. Ja, okay. Det vil si at mitt visuelle bidrag funker da. Det gjør det. Men sen er det hvor lenge de ser. Ja, det er klart. Ja. Det er klart. Det er det som er forskjellen. Ja, ja da. Nei, men det, vi kjører på. Så, og som sagt, i dag skal vi ta en prat med... Lillesand oppe på låven sin oppe i Trøndelag. Yes. Ja, det kan jo bli spennende. Det er spennende å høre hvordan det går for han i disse tider. Ja, ja, og ikke minst hvordan de opplever ja, alt egentlig. Så. Jeg tror han er på nett her nå, så vi kan jo egentlig bare ta og plinge på han. Da kan vi plinge på han, vet du. Så, ja. Hallo. Setter du på kameraet ditt? Ja, jeg gjør det. We sånn. Need to see you. Det vet du. Der var du. Hallo. Hallo. Jeg skal skru på litt mer lyd her nå på... Vi ser om det funker. Sånn. Yes, sir. Supert. Går det bra, eller? Ja, da. Du er på plass i gymmet ditt. Ja. Alene? Ja. det er to til, da, men de er ned i salen. Ja. Da er vi i gang. Ja. Velkommen til Øystein Lillesand fra hvor er du egentlig? jeg bor i cirka 2 mil nord for Trondheim. Aha. En plass som heter Malvik. Ja, da har vi plassert det. Ja. Og du sitter inne på gymmet ditt som er en låve, er det ikke det? Ja, fjøs slash låve. Ja. Hvor lenge har du drevet det? Vi har 25-årsjubileum nå i september. Oi. Oi. Men det her er første gangen som det har vært stengt så lenge, regner jeg med. Ja. Aldri vært stengt en dag her. Så, ja, det har det jo vært. Vi har byttet treningsutstyr, men nei, det har aldri vært så stengt noen gang. Nei. Hvordan føles det? Det har liksom forandret seg fra uke til uke, egentlig. Nå har jeg blitt... Da har jeg blitt et komfortmenneske, sånn. Nei, det er veldig trist å ha så lite å gjøre, egentlig. Det er det verste. Sånn, jeg er så sosial og ja, savner PT-kundene mine og alle sammen, egentlig. Mm. Så bra. Ja, ny telefon og greier, vet du. Ja, oi, oi. Hvor mange medlemmer har du på gymmet? Cirka 500. Og det er såpass, ja. Men har du varit plagd någonting av att folk har sagt upp och sånt nå eller i den tiden? Jag har 6 stycken som har sagt upp. Så det
Det är ingenting. Det är inte så mycket, nej. Nej. Och så är det tre som har begynt faktiskt av sympati eller empati eller ja, yes. Så bra, det är ju helt fantastiskt. Ja, ja, det är men det är klart det är så som vi har snackat om för så är ju på något sätt Øystein sitt gymnasystem och så har ju liksom en stor del i den, ja, den världen vi lever i och har väldigt mycket människor som är dedikerade och liksom önskar och driver med detta här sånt. Det är inte bara stöttemedlemmar, så det var säkert någon av de också, men men då ja, men liksom då blir det kanske lite mindre utmeldinger då än ja. För man läste ju i avisen då att det var 60 000 som hade sagt upp gymmedlemskaperna, men som vi snackade om det för någon gång så jag då att det är väl mer såna här kommersiella center kanske Sats och de här lite större kedjorna då som har många stöttemedlemmar. Ja, jag tror det. Men jag har hört mycket forskjellig. Det är många, är flera center här i närmiljön som har våldsamt utmaning och så, men jag tror kanske jag gick ut väldigt tidigt på Facebook och snackade lite och skrev lite och om allt egentligen. Mm. Så att och det gör jag en gång i veckan varje torsdag och så gör jag, har jag gjort det nu. Ja, vi har sett du är lite aktiv på ja. Social och det är jättebra. Ja, men det tror jag är väldigt lurt. Det tror jag är väldigt lurt. Ja. Så att vi får igen lite för att vi är ett litet center och ja, det är lite speciellt. Dere har ju inte varit här, men det är väldigt speciellt center. Det är också inte på grund av mig och fruen och så, men det är bara väldigt speciellt. Och jag är väldigt trofaste medlemmar och det sätter ju väldigt stor pris på akkurat nu. Ja. Jag ser det så. Men hur länge det går, det vet vi inte. Nej, det vet vi ju inte. Vi håper ju och krysser allt för att vi kan komma tillbaka lite normalt snart. Jag räknar med att det är akkurat det samma för dig och alla andra som driver gym, sånt som jag tänker att nu måste vi komma igång igen snart liksom för det, vi har kontroll och folk de allra flesta klarar att vaska sig och uppföra sig och hålla avstånd så nu måste vi komma igång igen liksom. Ja, jag syns att vi har gjort massa tiltag här och förut att jag har målat nästan hela träningscentret och vaskat det tre gånger och så har det inte varit så rent. Nej, inte sant. Så har jag satt upp massa sådana sprayflaskor och mer papper och ja. Jag hoppas ju faktiskt att det här för något positivt med sig. Jag har ju varit väldigt för det att bruka handduk och vaskbänken efter sig och sånt. Vi har ju plockat alltså, men det har inte varit enkelt att handhäva då. Så jag tror nog kanske det här kan bli väldigt bra då, för det blir en ny start kan jag säga så att det får nu kommer det att köra alla samman brukar handduk och alla vaska efter samma sprit så tror jag kan bli bra. Ja, för det måste kan garanterat arresteras där då som en gammal gymtraver så är jag inte så flink till att göra det, men jag ser ju det är ju flera som gör det, men jag tror nog du är som säger nu har vi på något sätt liksom lärt lite mer om den biten och kanske vi brukar. Mm. Jag var på Island, jag är ju lite sån isländsk etta faktiskt, jag har varit på Island en del gång på World Class Gym där. Och allredan 2007 första gången jag var där så var det ju handdukplikt. Där kan du inte in på gymmet för du måste ha en handduk och du måste lämna det ifrån dig igen. Ja, okay. Varför inte? Nej, varför inte? Det var helt naturligt. Det var säkert att det var 500 per gymmer som tränade samtidigt på det värsta. Samtliga ut från djur, alltså till och med strongman och gutter. Då fick jag väldigt sån här ska jag göra hem här och men det var väldigt vanskligt. Ja. Det tror jag faktiskt du har rätt i just att det kommer till att ändra sig lite nu. Ja. Det blir mycket lättare att få till i vart fall. Ja. Så vi ser hur länge det varar då, hur länge de så late bortskämte norrmän och klarar att ja då det. Jag ser nog i alla fall att mina ansatta att de måste nog gå som ett gott förebild. Det har de gjort då, men att vi måste bara främja det positivt och ja. En ny rutin bara. Det är också något som dockar då, det som är vanskligt som den gamla travera som I know. Som sagt, jag inrömmer mina fel med en gång du sa det. Nej. Den var så. Den var ja. Får du själv tränat någonting då? Är du själv inne och tränar någonting eller? Jag tränar extremt mycket faktiskt. Du har inte så mycket annat att göra? Jag tränar två gånger om dagen faktiskt. Jag har gjort så att säga. En till två.
Ok. Ja, det er nok for å si sånn. Betyr det at du har planer å dukke opp på noe senere, eller? Ja, altså, jeg er egentlig ferdig, men... Aldri si aldri. Nei, men jeg er litt god form nå, i hvert fall. Ja, du sendte meg et bilde. Du var i knallgod form. Nei, det er ikke knallgod, men... Knallgod off-season form. Ja da, jeg er faktisk bra, bra form. Men jeg blir jo 55 år da, så jeg begynner jo å bli voksen da. Men jeg føler meg veldig bra. Jeg er helt skadefri. Trener masse forskjellig trening, og jeg tåler det bra. Så jeg har tenkt kanskje å gjøre en liten comeback, for vi kan jo ikke. Mm. Ja, du tränar ganska tungt då. Jag har sett några videor på Instagram där du kör böj med var det 180 kilo. Ja, jag har kört det typ 220 i år, men jag har 200 kilo går grejt. Ja. Jag fortsätter eller fortsatt. Jag är faktiskt stark. Jag har aldrig varit så stark som jag är nu i knäböj. Yes. Jag har gjort om mycket teknik och så har jag gjort ett år med yoga snart. Det har gjort mig väldigt mer fleksibel, jobbet med teknikken i knæbøy. Ja, synes det morsomt å kjøre knæbøy og tenke på så lenge jeg ikke har noe skade, hverken i knær eller i rygg, eller hva jeg synes det er kjempeartig, for jeg litt sånn småsteip. Så da... ikke sant, ikke sant. Sette ung gutta på plass. Du kjører ikke bare videoer med knæbøy, du kjører ikke, jeg kjører bicepskøl. Nei, da, det... Nei, men det er morsomt, og det... Ja, ja det som vi startet denne podcasten med, the boys will be boys, sånn ja. Er det bare. Ja, og hvorfor ikke, tenker jeg sånn, nei, jeg er veldig giret på det. Så, men jeg trener to generelt, eller periodiserer da, men hvorfor skal ikke jeg gjøre det? Jeg føler jo meg frisk, tåler mye trening, ja, trener smart da. Det tror jeg nok har blitt med årene. ja, det er jo absolutt sånn at man tilegner seg litt sånn etter hvert. Ja. Og det er jo alltid, altså, det er alltid litt gøy å se på disse unge gutta som gjør akkurat de feilene og alle de der greiene som vi har gjort selv. Og det hjelper jo ikke om vi sier fra at vet du, hva, du trenger ikke, eller du har ikke godt av å trene to ganger om dagen, syv dager i uka, alltid liksom. Ja, jo, jeg må det liksom, men ja, ja, men altså, får vi vente et par uker da, for å se hva som skjer. Å, faen, du hadde rødt. Ja. men det er jo gøy å se, men de tingene lærer man seg jo til selv, som Øystein sier, ikke sant? Man blir litt smartere etter hvert, og trener litt smartere, og lar muskulaturen hvile litt lenger, og så videre. Så, Og når jeg sa at jeg trener to om dagen, så er det jo ikke, jeg trener som regel, jeg trener styrke så å si, hver dag. Jeg har fridager. Det er etter bein ofte og sånn, men jeg springer en del, løper en del, går tur med bikkja mi og sånne ting. Jeg tar det som trening. Ja. Så kjenner jeg, det har jeg gjort i hele mitt liv, kjenner litt på kroppen hva som er klar for trening igjen. Ja, det er klart. Jeg har lyst til å... Ja. Jo, men det som du sier også etter, jeg håper å si... 30, 35, 40 år på gymmet, liksom, så kjenner man jo kroppen sin og hva som funker, da. Man gjør jo det. Ja. Men har du forandret treningen mye over årene? Eller har det vært mye av det samme slags oppsettet, liksom? Ja, jeg vil nok si at det har vært mye av det samme opplegget, men jeg er jo veldig sånn impulsiv og kreativ, så jeg har vært gjennom masse forskjellige, da. Jeg tror jeg har vært gjennom det meste. Prøvd alt? Ja, prøvd alt, ja. Men jeg tror nok at jeg har det at jeg kan holde på med i alderen jeg gjør skadefri. Det nok at jeg har vært litt... Jeg har ikke vært noen sånn hardcore som har løftet alt for tungt over lengre tid. Jeg har vært fornuftig. Jeg har vært veldig allsidig. Ja. Jeg har holdt på med... Det gjør jeg da kettlebells og slinge og yoga og løping og aerobikk og spinning, sånn at jeg har liksom ikke kjørt så lange perioder med tung trening som gjør at jeg kanskje har blitt skadet, da, som mange av mine kompiser er trent med på 80-90-tallet. Som jeg møter i dag og ser hvor ille de er. De memorerer jo ifra, husker du, i 1989. Kjørte knæbøy, de har ikke hørt med meg. så har det vært heldig, ikke sant? Men egentlig mest etter siste konkurransen min i 2013, så da la jeg liksom opp. Og da ble jeg veldig sånn, nå skal jeg prøve så mye å
kjøre lettere og ja, og det har jo bare gjort super positivt for meg. Veldig positivt. Så bra, så bra. Så liker jeg. Så nå skal jeg satse på maraton da, halvmaraton eller 10 kilometer. Og du løper såpass langt, ja? Ja. Å, fy faen. Ja. Men vår kjære venn Thomas Delandler, når jeg nevnte til han ja, at jeg skal springe Trondheim Marathon nå i 5. september, som jeg, liksom, jeg var jo litt sånn stolt av, eller liksom gått her da jeg skal springe, og så sier han, du, det for dårlig, sa han. Du må jo kjøre Knæby på samme dagen nå. Så ble vi enige om at jeg skal kjøre en femmer på 200 kilo rett før jeg skal springe, da, så skulle det spennende å se. For da ble det liksom helt annet. Da kunne jeg liksom ikke slippe. Bare tunge benøktene mine. Nei. Jeg også går på en knivegg hele tiden, og hvis jeg springer for mye, så daler jeg ganske fort I styrke, og så, ja, så har jeg jo tunge ben konstant når jeg springer, men ja, og mange sier at det går ikke, men det skal gå, ja, for det... Ja. Det kult. Det spørs om det noen som har gjort det noen gang før deg, altså. Aldri hørt. Nei, jeg har tenkt ikke på det. Jeg tenkte jeg skulle roe ned bentreningen med å bare springe, men det for enkelt, sånn. Så da får vi prøve meg, så vi prøver på det. Ja, Thomas fin, da. Ja, det bra. Jeg tror ikke Thomas skal ut og springe maraton, I hvert fall. Nei, men ikke det. Så, nei, jeg har ikke sagt at jeg har gjort det heller, da, men jeg begynte I september I fjor bevisst, og da hadde jeg løpt på 40 år, altså, så det... Jeg har jo vært I god form da, for jeg hadde jo hatt spinning nesten ukentlig I 25 år. Har du, du har timer, eller? Ja, to okay. ganger hele tiden. To ganger blant dagen? Nei, uka. I uka, ja. Ja. To ganger om dagen. Oh my god. This man is crazy. Ja, det crazy, eller spinningen, og så... Ja. Så, men jeg merker nå at nå har jeg syklet på en måned at det har blitt jeg merker knæbøyformen stig så det hele tiden et sånt samsvar det så lenge når du roer ned kondisjonstreninger eller jeg springer jo men de kommer til tillegg det syklinga da. Så det mer pågår da, med en gang så. Mm. Ja, du må I hvert fall filme hvis du skal kjøre denne bøyen og kjøre maraton det, ja, det må dokumenteres ja, helt klart ja, jeg skal knæbøyen tror jeg skal gå bra, men det blir verre I løpet. Neida, det skal gå bra. Så vi har et team her på treningssenteret, så ordnet jeg egen Facebook-side da. Så det over 90 stykker da, som skal være med på det her. Så... Oi, såpass? Ja, så det blir litt takk. Morsomt. Ja, dere liksom mye flere og større enn jeg hadde liksom figurert meg opp I hodet mitt, opp I en låve. Ja, men jeg tror ikke det teamet. Ja. Nei, men altså, hele ja, greia da. Ja. Nei, det jo ikke så stort, men det klart at det blir jo ganske stort engasjement på et sånt lite senter, I hvert fall når ja, det så aktiv som meg også, egentlig. Ja, ikke bare, ja. Men... Ja, for du har jo også hatt type fitness-team og sånn. Det noe liv I det nå, eller? Ja. Var det noen som egentlig skulle vært med nå I vår, eller? Ja, Isabella, som gjorde det veldig bra I fjor høst, som skulle ja, være. Mm. Riktig. Hvordan, det er flere som har lyst til å stille til høsten. Mm. Så, det jo litt rolig, vi avventer jo litt, vi har ikke noen sånn... Nei, det jo også, denne høstsesongen jo særs usikker enda, så... Mm. Helt klart. Så jeg har jo snakket med flere også som bare tenker at, nei, vet du hva, jeg kan ikke sette inn alle kluter og satse på at det blir høsten, liksom, for det blir for lang tid å presse kroppen før vi vet. Så ja. Vi håper jo og krysser alt for at det skjer, men vi vet jo ikke enda. Mm. Men er det du som coacher... du alla atleter, ja. Ja. Men kost och träning och ja. Hela packet. Ja. Vi är två då, är inte ett som som samarbetar. Det är som är huvudcoachen. Riktigt. Posering och sånt till bikini fitness eller? Är det du som tar det? Ja. Nej. Jeg har faktisk ikke fått bidratt så veldig mye med min kunnskap med posering, for det jo kroppsbygging jeg kan, så det jo en stund siden at noen har stilt I. Men jeg har veldig dyktige folk rundt meg, som veldig flinke I posering. Så. Ja. Både I klubben og eksternt så har jeg brukt andre også. Mm. Ja. Hvor mange dere I klubben?
aktive, så å si. 10-12 stykker akkurat nå, da. Så, det har vært flere. Det sånn regel enn fra 1 til... Det vel 6 eller 7, tror jeg, som har vært det maksimale vi har stilt, da. Så, samtidig. Så jeg har ikke noen intensjon om å bli en stor klubb, eller jeg vil ha en liten, en med... Ikke nødvendigvis sånn enere, altså, men jeg vil alle sammen skal være i form, da. Det liksom... Og så må det være folk som jeg personlig liker godt og vil hjelpe, og som tar det her veldig seriøst. For det så mye mas og tjas, så jeg orker ikke lenger å ha sånn, i hvert fall ikke, jeg orker ikke å ha noe mye sånn pingler og sånn. Så det vanskelig å forklare, men det må være ordentlige folk. Ja, jeg tror jeg skjønner hvor du mener. Jo da, men vi har jo snakket om dette her tidligere også, og vi merker jo at vi er kanskje litt over den perioden hvor absolutt alle skulle stå på en scene fordi at de hadde kommet ut til verden på en ok kropp, liksom. Så det er mye mer dedikasjon og interesse hos brorparten nå, virker det som. Uten forkleinelse, altså jeg er også absolutt tilhenger at folk skal få prøve seg, og man må prøve ting hvis man har en interesse, og se om det passer, liksom. Så man skal ikke bare fyke alle over en kam og si at hvis ikke du er sånn og sånn, men jeg tror den basic interessen er mye hardere, mye mer genuin for tiden, sånn som den var litt før. Men vi er jo mange, mange, mange flere enn vi var i gamle dager, liksom. Det er vi. Jeg er litt enig med deg. Det virker som de fleste her, når jeg tar dem inn i varmen og tar en liten sjekk på dem, så du merker det ganske fort. Første inntrykket, og du kjenner på kjemien og hører litt. At det ikke er noe å spise på skyldelse, det er for mye sånn ekteskapelige problemer, og om det er noen psykiske ting og tvang og sånt, så sånne orker ikke jeg å holde på med lenger. Orker ikke å være psykolog? Nei, jeg er jo psykolog på heltid, det er vanlig. Men også, ja, ikke sant. Det er jo litt ekstrem av det fitnessutøverene, så... Ja. Der har vært så bortskjemt i så mange år. Jeg har så mye fantastiske atleter som, ja, det har vært bare en helt en fryd, hele dietten, poseringstreningene, turen til Oslo, eller ja, jeg har hatt det kjempemorsomt, og ja. Det, så da, hvis det kommer en sånn en som ødelegger litt, altså, nei. Så det har sånn krav da, egentlig. Vi tester dem litt, da, for å bli med litt på poseringstrening, og trene litt på gymmet, bli litt kjent med dem før jeg sier ja, da. Med en gang. Ja, det høres ut som super. Hvor gammel var du selv første gang du konkurrerte? I 1989 med Ove, da var jeg 24. Ja, og det var minus 70 da, eller 75? Ja. Minus 70. Oslo konserthus har nettopp åpnet, det var så stort å dra til Oslo med tog med min mor. Så ja, det var en fin sisteplass der, men det var veldig, det var et spesielt år med EM der Morten Thomassen vann, og ja, Geir Borgan og reiser der, men jeg husker det var veldig morsomt. Var det stor forskjell på den tiden da hvordan en konkurranse ble gjennomført og publikum og alt sånt, stemningen rundt, var det annerledes? Ja, helt annerledes. Mer stemning, synes jeg. Det var jo bare kroppsbygging. Ikke sant? Både ja, ikke sant. Jeg husker veldig godt at det var jo forbedømming, da. Det var lite folk jeg husker jeg stod på scenen, men så ettersom det var bare 6 stykker, så fikk jeg være med på finale og greier, og stappfull konserthus, og ja, de heldet ikke så mye på meg, men Ove Bekkevold vann jo, ikke sant? Og det var jo veldig... Nei, Ove vann ikke forresten. Jeg stilte jo klassen til Jon Morten Thomassen, vet du. Han ble jo EM-mester, han sto jo som en bøta, men det var veldig, det trykket, ja, det husker jeg. Den helt annen måte. Så. Men du sier, det var ikke så mange, det er 6 stykker, men idag, da er det totalt 2-3 stykker i alle vektklasser, ikke sant? Ja da. Og i ettertid har jeg konkurrert 12 ganger, 11 eller 12 ganger, jeg er ikke helt sikker. Gjennom de årene her, og i ettertid så var det jo stort sett jævlig mange. Det var jo for mitt, jeg var jo ganske tynn og dårlig, men jeg tenker sånn, det var målet mitt var jo å komme i finale da. Det var jo ofte 12, 13, 14, 15 da.
Ikke sant. Det var helt vanlig det, i både 70 og... Ja, jeg spilte jo en gang i 75, det heter det jo. Mm. Og så trenet, altså. Ja. Det ble kanskje færre og færre etter hvert. Ja. Men... Ja. Vet ikke, når du tenker tilbake, så synes jeg jo bare det var bedre før. Da. Det var jo det, for det er jo kroppsbygging som er min greie. Og... Jeg tenker også litt sånn, det er derfor jeg har jobbet som coach, jeg synes det er veldig deilig å være backstage, men jeg tenker på de stemninger vi hadde, og det var bare gutter bak der, og det var veldig sånn at vi ja, samarbeidet ganske mye, det husker jeg veldig godt. At når vi var rundt på sånn, jeg hadde ikke coach, jeg vet ikke hva coach var for noe, og kjæringen min, men hun ville ikke være med backstage, jeg fikk noe. Jeg fikk noen kompiser, eller det var noen jeg spurte, kan du smøre meg? Vi holdt på med sånn Dream Tan en gang, ikke sant? Ja, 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 jeg husker det. Som var brunt overalt på alt som var. Overalt. Jeg husker jeg i 91, da jeg stilte i Oslo Grand Prix, da var Jon Morten Thomasen med som backstage. Dere kjenner han, ikke sant? Jo, jo, jo. Jeg går jo ikke så veldig fort. Og jeg husker han skulle smøre meg inn med Dream Tan. Han klarte å smøre halv kroppen da, og så på langs. Og der har jeg noen bilder som jeg ikke har så lyst til å vise frem da, men nei da, gikk noe videre til finalen. Kan ikke du bare, kan ikke du sende de bildene hvis den så lønner du ut her? Det er gode minner. Ja, det er bra. Men det er klart, altså, vi ser jo på en måte tilbake på den tiden som utrolig bra og sånn, og det er klart det var det. Det var et mye tettere, vi hadde mye tettere forhold, og vi hadde mye mer tighte kompiser og sånn over alle plan. Men, men det er klart, sporten hadde jo, hvis det skulle vært sånn i dag, så hadde det jo fortsatt vært eller en eller annen garasje med 6 utøvere og ingen sponsorer, ikke sant? Så det at sporten liksom har utviklet seg med eksplosjoner av klasser og interesse, det er jo ikke bare dumt. De hadde jo ikke kunnet drive, og det hadde jo ikke vært noe penger i det, hvis det bare hadde vært sånn som det var før. Men at vi har vært heldige og vært en del av den before-greia, det er bare noe jeg synes vi skal sette et pris på, mimre litt og ha det kult med. Ja. Ja. Nei, jeg sier ikke at det var bedre før. Nei, jeg sa ikke du sa det. Absolutt ikke, men det hender jo at disse gamle oldschool boysa kommenterer og skriver en del sånne ting rundt omkring, så det var alt for mye bedre før, og jævla greiene her med disse babes som bare står her, men sett for F-pris på det, sier jeg. For det er det som faktisk driver sporten vår videre. Ja. Nei, det har blitt mye bedre på alle områder, egentlig. Det er bare sånn altså, når du tenker tilbake i tid, så husker du jo bare fine sommer og fine her og sånt. Så. Gjør det. Men det var liksom litt enklere. Og... Absolutt, og vi er helt online, uten tvil. Så jeg bare skyter inn en sånn at ikke folk skal tro at vi bare sitter med sånne gamle minner som er kult, for det jagger meg mye bra i dag. Altså. Ja. Det kan ikke sammenlignes, så det, nei da, så det, jeg synes det kjempebra. Absolutt, det er, utvikling er bra, men jagge var det gøy med disse gamle. Jeg savner bygging, jeg savner fulle byggeklasser, det savner jeg å se på, for man kan si hva man vil om de nye klasserne, men som mensfysik, jeg synes det er dritkjedelig å se på. Ikke si sånn. Jo, men det sier jeg, for det synes jeg. Mens bygging, det synes jeg er gøy å se på. Ja, det men det kommer jo an på hva man liker, selvfølgelig. Jo da, men det er klart når Ole holder på å rive ned scenen på Norway Open. Og, ikke sant? Og på gøy, ja. Ikke sant? Og du står der og bare balavang, ikke sant? Hopper ut på scenen 110 kilo rippa muskel liksom. Og på full rock'n'roll musikk i forhold til liksom å det er klart det er mye gøyere, jeg må jo kunne si det. Det er lov å si det. Altså. Men bygging er utblitt. Så, dessverre. Men vi får håpe det kommer tilbake litt og nå i Sverige i høstes, så på SM där så var det många fler som var med och konkurrerade, så där har det nog begynt att ta sig upp lite igen. Så vi hoppas att det samma sker i Norge då. Ja, hoppas.
Jeg skal prøve å øke statistikken litt igjen hvis jeg spiller neste år. Ja, ja, ikke sant? Ja, det er bra. Hvilken vektklasse er du i nå? Er det minus 80 på deg nå, eller? Hva? Ja, jeg må vel prøve å komme meg dit, ja. Ja. Jeg er rundt 95 nå i dag, da. 94-95. Ja, du er såpass i den formen. Ja, det er... Det blir tøft i minus, å komme ned til minus 80 da, tenker jeg. Ja, bestandet har vært tøft for meg å komme dit da, men ja. Men det har litt med det at jeg har jo diabetes 1. Åh, har du det? Ja, altså det har vært bestandet stor utfordring til meg å gå på diet, og det er liksom, det er jo litt det som kanskje gjør at jeg liksom, kan jeg si, vegrer litt for å stille igjen da, for det er en helserisiko, og det er litt sånn, det er store utfordringer med det da. Ja, for du kan ikke gå så lavt på karbon, da. Det er det jeg gjør, faktisk. Ja, det er det du gjør? Jeg gjør faktisk det, og så reduserer insulinmengden ganske kraftig, ja. Ok. Men er du vann? Er du vann? Jeg får liksom litt flatere... Spiser jeg kylling og ris hele tiden, så må jeg drive og sette insulin, og så... Og hver gang du setter hurtig insulin, så kan du... Er det sjansen for at du går for lavt, spesielt på diet, da? Får du noen føling av og hver føling du får så må jeg spise noen stopper igjen, så da du stopper fettforbrenningen, så jeg kjører heller mer sånn langtidsinsulin og ja. Men for å gå tilbake til det med å bruke insulin og dette og hva på tid. Hva er det nå da? Hvor er den ikke startet? Det er litt tekniske utfordringer her. Ja. Har du ikke travet det? Skal jeg slå av lyden, eller skal jeg sette på igjen? Jeg tror jeg kan slå av lyden. Ja. Da prøver vi igjen. Jo, for å gå tilbake då til dine utfordringer med på diet, med tanke på diabetes 1. Ja. Du spiser ganske lite karb, og så minsker du insulinmengdene. Og diet, ja. Men er ikke det vanskelig å finne det forholdet, eller? Ja, det er som å gå på en knivvegg. Konstant, hele tiden. For jeg står når du bruker, som du sa i sted, hurtig insulin, for da kan det gå veldig fort til at det går nedover, holdt jeg på å si. Ja, jeg har forskjellige typer insulin, da. Sånn kjempefort og litt mindre og veldig sent. Altså, jeg har blitt ganske flink da, med å justere mengden. Og så, ja. Går jeg jo på, jeg lever jo etter en periodisk faste da. Det er jo ganske lenge, og det gjør jeg også på diet. Det gjør jeg jo også. Det er godt å høre flere. Hvordan legger du opp det? Eller må... Hvor langt spisevindu har du, og hvor mange ganger spiser du? Nei, jeg går konsekvent på 16-8. Så jeg skal spise... Hva i all verden betyr det? Hallo. Det er 16 timer faste, og så 8, under 8 timer, og så spiser man. Så spiser vi 8 timer? Ja, du spiser ikke 8 timer, men under de 8 timene så spiser du de kaloriene som du skal ha i deg i løpet av dagen. Da. Ok. Men litt for en sånn som ikke skjønner en dritt av det der. Hvordan funker det da liksom? Altså, du spiser alle kaloriene du skal ha i løpet av de 8 timene, og så 16 timer etter så spiser du ikke en dritt. Men du drikker? Ja. Ok. Ja, jeg har ikke vært borte i det, så jeg spør. Jeg synes det er helt genialt. Jeg har også gjort det i mange år, og det er... For det første, du slipper å holde på med matbokser og alle her food preppen. Man går ikke og tenker på mat, eller faen, nå må jeg spise, og jeg merker at jeg blir mye mer produktiv. Okay. Så som jeg gjør det da, jeg spiser første måltid når jeg kommer hjem fra jobb, sånn i halv ett, ett-tida. Du står opp klokka 4 om morgenen, spiser ingenting, og så jobber du i 7,5-8 timer, uten mat. Ja. Mac-en min hadde gått ut vinduet i 3 timer. Liksom. Det er en vanesak, for som sagt, jeg spiser første måltiden jeg kom hjem fra jobb i halv ett-tida, og det er et stort måltid, for jeg spiser 2 ganger, og da er det liksom 2000 kalorier,
Och sen när jag mätt, håller mig mätt på det i en 6-7 timmar. Och så spiser jag nästa måltid som är lika stort det. Okay. Så jag lägger ju mig, så jag är ju stoppmätt på kvällen, inte sant? Och sen, ja, jag börjar ju bli sulten ut på förmiddagen då dagen efter. Men det är liksom, det är en vanesak. Är det samma för dig eller är det samma grej liksom? Ja, det var det tillnærmet helt likt. Jeg spiser ofte tre måltid, men det er ikke bestandig heller. Men det er samme erfaring, samme... Og i utgangspunktet så... Jeg var jo jeg har jo levd etter... Jeg er som klassisk, ikke sant? Spist havregrøt klokka 7, og ja, ofte og lite. Hei du, hei du. Done that. Og tenkt faste, ja, særlig. Og... Men jeg var nysgjerrig, og så ble veldig overbevist, og så gikk jeg rett på å bare prøve det. Så var det lite helvete i uke, egentlig. Med litt sånn, jeg var veldig spent på blodsukkeret og ja, alt mulig rart. Da. Men jeg hadde jo lest meg opp veldig på de helsefordelene da, med faste. Og så syntes jeg føltes kjempebra med, ja, som du snakket om, produktiv og sånn. Mm. Det bare å stige på morgenen og ja, eneste jeg gjør, og ta vitaminene mine og en kopp kaffe, liksom, og så ja. Jobbe som faen, men det er klart jeg begynner å kjenne, jeg gleder meg til måltiden litt, ja, når jeg spiser, men... Det er kos med frokosten, liksom, første måltid. Det ja, jeg startet med middag, ja, men ja. Jeg spiser ikke frokosten lenger, men ja, det er veldig kos, ja, det er veldig deilig. Men hva spiser dere da, liksom? Jeg spiser, jeg har en fantastisk kone som lager mat til meg hver eneste dag, så jeg får ofte middag, altså. Det spiser, ja, det er... Det er kjøtt og kylling og fisk og ris og potet og grønnsaker og ja, spiser helt vanlig egentlig, men jeg spiser meg, det blir ofte to porsjoner, ja. Og så setter jeg insulin, og så søver jeg en liten halvtime, og så er jeg på den igjen, og da kan jeg gå og... det fungerer forbausende bra, og jeg var også veldig spent på om jeg mistet muskelmasse, eller ja. Men blodsukkeret mitt er jo mye jevnere, mye bedre, humøret bedre. Ja, ikke noe hodepine, ikke noe mye fall i blodsukkeret. Veldig jevnt, spesielt jevnt nå fram til det første måltidet mitt nå. Så er ofte blodsukkeret helt flatt. Og jeg prøver også å få trent av de siste 1-2 timene før jeg bryter fasten. Og det er ekstremt bra, føler jeg. Da får jeg både mat og insulin, og bare, det er skikkelig bra. Akkurat så som jeg gjør det. Ja. Helt likt, ja, ja. Helt likt. Det bør prøves, altså, for noen som ikke har prøvd det, for jeg... Ja, den sitter jævlig langt inne her, altså. Ja, men altså, jeg har jo godt og vært vant til å spise hver annen til tredje time i mange år, og jeg blir angry, liksom. Ja, men det er jeg også. Så, ja. Men det skal sies også for min egen del, altså, for faen, jeg har blitt, spesielt det siste året, når jeg har gjort det, ja, det er et år da, jeg har gjort det sånn ordentlig da, så er jeg i ganske bra form, altså, uten å egentlig gjøre noe for det, altså. Nettopp. Jeg drikker jo, tar meg en øl nesten hver kveld, jeg tar meg litt vin, jeg spiser sjokolade når jeg har lyst på det, altså, så jeg liksom ikke noe sånn, ikke i nærheten av streng på dieten, altså. Nei. Sånn at jeg var mye tjukkere før, altså, mye tjukkere. Spiste kanskje samme kalorier. Mm. Nå viser jeg formen din, så er det bildet du sendte til meg for jul. Nei, jeg vil jo absolutt påstå at 55 år i form, det er jævlig bra, Øystein. Ja, takk for det. Takk og det er det. Det er jævlig bra form, ja, men... Jo, men altså, vi må sette det litt i perspektiv her. Jeg vet at du og jeg og Andreas, alle vi sammenligner oss med disse på 25 som er rippet hele tiden, for det er det vi er mye sammen med. Men ja. Til alder... Og jobb og hele situasjonen der, sånn, så er du i jævlig bra form. Jeg vil ikke høre et nei engang. Men just det du sier, Øystein, det er at det er enklere å holde seg i form. Det føler jeg også. For jeg liksom, ja, nei, det er ikke noe problem, altså. Nei, det er spennende. Det er spennende, absolutt. Jeg har ingen sånne svære, sånn, jeg har aldri dø og aldri dytt, og jeg har til og med prøvd meg litt sånn på sånn vegetarisk greie, liksom. Og synes faktisk det også ga både resultater og good feel, liksom. Mens mange blir jo sånn, no way, liksom. Man skal gjøre det og det. Ja, ikke i det hele tatt noe sånne
kan være med på alt, men feelingen er liksom sånn at det høres veldig vanskelig ut. Ja, nei, det, ja, det kan, eller just den overgangsfasen kan ta en stund, men du må ju, eller du trenger ju liksom ikke å begynne med å faste i 16 timer. Du kan ju begynne å faste i 12 timer, og så går du opp til 13, og så går du opp til 14. Ja, ja. Men sen en annen ting som veldig mange har sett et spørsmålstegn, det er å trene på fastende mage. Det er også litt en sånn vanesak, men nå, jeg merker ingen som helst forskjell, eller sånn så at jeg er svakere, eller noe sånt, i det hele tatt. Ja, det er litt merkelig, for jeg er jo oppvokst med... Vi karba jo før trening, vi spiste jo 100 og honning, og ja, og det, hvis ikke du karba, så var det jo ikke noe vits. Ja, har du sagt det for 2 år siden at jeg skal kjøre tunge knæbøy 15 timer siden jeg har spist med den energien der, så det går, har jeg sagt, det går ikke. Men det går. Det går helt fint det. Så der måtte jeg svelge noen kameler selv, da, at, men jeg må jo finne ut av det selv. Da. Ja. Først må du tenke på en ting, så må du prøve. Jeg prøver ikke å presse på folk, men jeg jobber jo veldig mye som personlig trener, og setter opp dieta. Jeg jobber, og jobber ganske mye med overvektige folk. Og i dag, stort sett, også, så kjører jeg rett på periodesfaste. Også. På samme måte som du sa, startet litt forsiktig. Kanskje en dame som kjører bare 14 timer, for det hjelper en veldig. Heller ha en friere diet, kan jeg si. Ikke, de får liksom hva de skal spise, men ikke så mye gram. Ofte så raser de i vekt. Og humøret blir bedre, har du psykiske problem, det blir mye bedre. Alt blir bedre faktisk, og hvis den er litt forstyrret. Men trenger det være det, altså, men det blir bedre psykisk. Så. Ikke sant? Her selges periodisk faste inn hardt. Nei, jeg gjør ikke det. Det er for, ja, jeg nevnte jo her nå, men jeg prøver ikke å digge noe sånt. Det passer. Nei, altså, det er jo kjempeinteressant. Altså, det her, vi ønsker jo å prate om masse forskjellige temaer, så når du drar opp det, så er det superinteressant. Ja. Det er jo derfor vi kikker på og kjører på, liksom. Ja, det var det. Jeg merker det selv nå når jeg var på diet og stilte i høstes. Det eller just då på diet istället för då spiser 6 bittesmå måltider och du är sulten konstant. Då är det bättre att vara skickligt sulten i de 16 timmarna eller de timmarna du är på jobb och så får du 1, 2 eller 3 mycket större måltider efterpå. Ja. Du har också en gunstig effekt av de sista timmarna för dieten, vet du, med fettförbränning och og sulten vil jo på et vis avta. Det er mye jævla sånn tradisjonelle dieter, det er jo spesielt litt inne, så det er... Mye verre, mye verre. Og jeg tror kanskje det er enda verre for oss som har diabetes. Så ja. Får du veldig sånne svingninger, sånn, jeg vil ha det så jevnt som mulig. Men jeg har som sagt ikke gått på diet og kommet i konkurranseform på periodisk faste, så det er noe jeg er veldig nysgjerrig på. Jeg vet at du har gjort det, men at... Jeg har aldri vært i så bra form, så det funker veldig bra. Nei, du har aldri vært i så bra form. Du vant faen meg hele driten. Ja. Du var helt syk, så det var kjempe. Og fortsatt i veldig bra form. Ja, ja. Ja, litt for god form, egentlig. Ja, egentlig. Jeg er veldig glad at vi ikke skal sitte her i bare overkropp. Det er for kaldt i det. Ja. Ja, interessant. Spennende greie. Så... Har du noe mer på hjertet, Øystein, som du har lyst til å få ut i eteren? Nei, ikke noe annet at når dere storheltene kommer til Trøndelag, at dere kan fra Værnes og dere skal inn til Trondheim på Kaliber eller Legacy, så kan jeg ikke komme inn om senteret mitt. Da. For det er jo bare... Du spiser vafler. Ja, da må du komme på tirsdag. Da. Ja. Ja, for det er jo bare 10 minutter fra flyplassen, og så tar vi gjerne mot et besøk da. Ja. Det er bankers. Men... Ja, det er jo litt sånn som vi har veldig lyst til å få til etter hvert. Da. Det er klart, da må vi liksom få dekket inn litt sånn utgifter og sånn etter hvert. Men å reise rundt på forskjellige gym som ditt og Kaliber og 24 i Sandnes og så, det er absolutt et mål det også. Ja, det høres bra ut. Mm.
Vi er en del av folket, så jeg har lyst til å... Vi er folkets stemme. Vi er folkets stemme. Nå blir det dypt her, jo. Ja, men så bra. Så bra. Nei, men supert, Øystein. Tusen takk for at du tok deg tid å ta en prat med oss. Ja, veldig hyggelig. Så får vi håpe at den her karanteneperioden snart går over. Ja, vi håper på det. Absolutt. Så vi satser på det, og da gymmet ditt fullt med både de som er der fast og de som er støttemedlemmer i en periode i hvert fall. Ja, vi håper det. Og så får du lykke til da med bøyen og halvmaraton, hvis vi ikke snakkes før den tid. Og det, ja. Det ser vi veldig gjerne frem til å dra med en liten sånn sidegreie på, altså. Det hadde vært kult. Ja, en liten snutt fra deg, det hadde vært gøy. Yes, det er hyggelig. Det må vi fikse. Ja, kjempebra. Supert. Takk for i dag. Takk for i dag, Øystein. Kjempebra. Yes, ha det. Ha det. Ja, det var en hyggelig prat med Øystein. Det ble en veldig hyggelig prat, og han jo en av gutta som har holdt på i mange år, og da har vi jo alltid noe å prate om. Ja, vi har stilt i 89 første gangen. Det en stund tilbake. Ja, det begynner å bli en stund siden det. Så det er kult, synes jeg, når folk har den dedikasjonen, og, ja. Og det er livet liksom. Ja. Så, og det er klart når du har... Det er en livsstil, det blir en livsstil. Det er en livsstil, og det er jo det hele greia her handler om. Det er da det virker. Hvis ikke du behandler den type greie in fitness i hvert fall, da, som en slags livsstil, så faller man ut av det. Jeg ser jo selv, altså. Det er jo ikke mange igjen av de gutta som hun begynte å trene med her i Horten, som jeg er fra, da, som fortsatt liksom trener jamt og støtt. Jeg tror vi er kanskje en 2-3 stykker av en 10-12-15 mann som hadde det gøy på gymmet på 90-tallet. Liksom. Mm. Det er nesten så jeg skulle lagt ut en liten stund. Jeg fant en sånn liten videogreie, en kompis som hadde med seg en sånn VHS-spiller, videokamera, som drev og filmet på gymmet borti her, og det dukket opp for et par-tre år siden. Så vi klarte å legge det over på en sånn digital greie, så jeg har faktisk noen snutter der vi driver og trener og poserer. Hvor gammelt er det da? Det er fra 1990, eller 1991. Og det, altså, jeg trodde jeg hadde dødd av latter. Altså, for det første var det kjempemorsomt å se på, men den poseringsgreien vi holder på med, nei, det var altså så morsomt at jeg får høre med de andre gutta om kanskje jeg kan legge ut en liten snitt bare for å bare understreke, men det var gøy altså. Ja. Så ja, sånn er det. Det er en livsstil. Og men det er jo da ikke skjønner, liksom, da som mange av de gutta du trente sammen med, ikke sant, har sluttet. Men det er jo det som er så vanlig da, at man liksom... Får seg fru og barn og det som skjer, og så slutter man å trene, men det... Ja. Jeg forstår ikke det. Nei, jeg har jo på en måte hatt den lille perioden i livet, hvor jeg fikk små barn, og det var jobb, og det var karriere, og den biten der som jeg falt litt ut av det. Mm. Det hadde jeg. Men du hadde det fortsatt i bakhuvudet, ja, med at du følte det på det, at du hadde lyst til å trene. Ja, ikke sant? Så det gikk vel kanskje et år eller to, kanskje. Mm. Jeg kjente at også ikke minst så meg i speilet. Ja, ikke sant, ikke minst. Dette trives jeg ikke med. Nei. Så da var det rett tilbake. Så ja, et år eller to med litt sånn slakk, små babyer og sånn, det har jeg hatt. Men har dratt det tilbake igjen, ja. Ja. Det er noe jeg oppfordrer alle til. Det øker livs... Ja, det gjør det, det gjør det. Kvaliteten, rett og slett. Ja. Du trenger ikke å være superinteressert i sånn som vi er da, med konkurranser og fitness og det ene og andre, men hold formen litt i hvert fall. Ja, jeg synes det. Mm. Liksom det at man blir voksen, ikke noen unnskyldning bare å bli i dårlig form. Nei, jeg synes egentlig det er mye viktigere å holde formen og se ordentlig ut, og helsemessig og visuelt og hele pakka. Så det er jeg absolutt å anbefale. Men det er klart, vi er jo på en måte... Du ser jo på alle de som liksom skal prøve da å starte og komme i litt bedre form nå hvor de har blitt mer voksne, hvor de merker at de får livstidssykdommer og problemer å legge på seg det ene og det andre, og det er mye tyngre selvfølgelig å rette
rette opp i det når man ikke har hatt en aktiv livsstil. Mm. Så sånn sett så er vi jo heldige også da, at man har holdt det gående. Ja. Så det er noe jeg kommer til å fly rundt på gymmet 80 år gammel og rive og dra, jeg er sikker på. Ja, det er samme her. Ja, fy faen. Så, ja, da har vi rundet en episode til, så ja. Håper vi at folk synes det er ålreit. Og igjen, tips oss og kom med ønsker og så videre. Vi kan gi en liten hint hva som kommer neste uke. Da skal vi snakke med Roger Holsæter, og forhåpentligvis så blir Tommy Thorvildsen også med. Ja, det hadde vært moro. Det hadde vært moro. Det er jo 24... 24 fitness-teamet. Ja. Team 24 fitness. Team 24 fitness, og de er jo også store og gamle. Og holdt på i mange år. Ja, Tommy, herregud, han har jo stått på Olympiascenen. Han har stått på Olympiascenen. Du vet du hva? Vi glemte å nevne en annen norsk guy som har stått på Olympiascenen for i fjor. Maureen. Ja, stemmer det. Hun glemte vi faktisk å nevne når vi snakket om Olympiascenen. Og Maureen stod jo på Olympiascenen, var det ikke i fjor? Ja. Jo. Og er et genetisk under i tillegg. Ja, hun vant vel, var det tre første proffkonkurransen hennes, eller noe sånt, 3-4. Ja, og hun tilhører jo 24, City 24-teamet i Sandnes, Stavanger, og Tresen og gutta der. Ja, stemmer. Så nå bor jeg vel litt i utlandet og sånn nå, tror jeg, men hun startet nå i hvert fall der i Norge. Mm. Så hun er også en up-and-coming Miss Olympia fitness star. Ja, det er bikini. Bikini. Mhm. Så det, jeg tenkte jeg måtte bare få med Maureen også. Ja, det er sant, men det er jo bygging i første hand man tenker på. Nå er ikke vi så jo. Veldig... Neida, men rett skal være rett. Rett skal være rett. Så har du stått på Olympiascenen, så har du stått på Olympiascenen. Ja. Du har det. Selv om det er noe helt annet i bygging, selvfølgelig det er. Så da håper jeg at vi får med Tommy og gutta neste gang. Roger er i hvert fall innboka, og så Tommy skulle prøve å få det til. Ja, men så bra. Herlig. Skal vi bare takke for denne gangen? Det synes jeg, for nå skal jeg hjem og spise frokost. Da skal jeg gå og kjøre Harley. Ja. Takk for i dag. Ha det.